Kom, nu vi vid Momomhuset bøyna vegin. Hetta var ein av fem døvunum, det regnaði fra morgonstunden. Det regnaði, og ta tog ikke i måte kveld til man vidt av Momomhuset, så tog de öll sitt og kløtt innandura og hunalige huset sin. God kveld, Momomi. Hei, kom nå. Mamma, tog ikke her. Men jeg kom bare inn til så fint. Hæ? Noe her? Har du noe bytter? Ja, Momomi, hun er den Ninni. Ninni? Kom nå inn. Men her hun ikke? Jo, men du sørste han ikke. Olvara? Ja, det kan være som du er smægen. Ja, men så kommer det bare inn, ta du vil, da. Men er hun ikke dødt vått, ha? Det er jo ikke noe tøy at det var så skjønnelig. Ja. Kom nu inn, Totiki. Hva er jo standet du hitje er? Etta vinner Ninni, tid vita jo at folk kunne gjøre så skjønnelig om det var bensjen og ofta, og det er særlig galt han for bebøten. Ja, som Ninni rattest var en skiltkona som ansa i etter henne. Skiltkona var slett ikke god ved Ninni, hun ansa henne bare at hun helt var sånne skilta gjøre det. Ja, vi hittet seg skiltkonene, hun var ikke sur eller noe, det var ikke til det. Hun var bare uisa, kaldt og spask, og en stikkelig uisdrottning. Hva vil det si spask? Hugsa der at hun snava i gulvteppe og datten i noen nattrabor. Hva er mamma du så gjørst? Hun har bare spurt om det var gilt. Alla var vanliga var mamma ytlar, men den där kyrkonan säger, jag skilja lärarna to över att dansa, men kunde du inte låta vara just att oin och nattra någon? Det var otestbeligt. Och så lös var hon alla tøyina. Hon var sparsk fram och matne till med myskos och inte var att Ninni för att komast. Frutja det en sostun så långt och var helt halven. Det var rävligt. Så gav skiltkona med märarna och säga att hon sannolikt kunde anse det skiltpölse som hon kjusse så fratt som så. Hva gjør du ved skiltkonna? I håper du gastavni er framman nå. Den er nyttar ikke vid dem og sporsko. Jeg tog Ninni heim med mer, og nu har vi tidsjana vi ut til tikkara, så tid kunne gjøre henne skjønnelig atter. Det er sjálvan sér smikrande, Totiki, men... Det er klara tid, og Momomi trødle kan over spela vi henne. Sier hun nekka, etla kvosse, Totiki? Nei, hun gavst øysne at håsa. Å, du. Jeg kan spela av henne, men om vi til dem spela Krek og Blunda, så vinner hun alla tøyina. Skiltkonan er jo bebundet henne av bjøttel om halsen, så det blir til å høyra hver hun er. Nu får horen opp. Ja, man var en Ninni. Kom du bare inn, Ninni. Det er alltid leie. Hette er dine nødja familie til og øyla fitt. Hette er Momomi mamma, Momomi papen, og hette er... Og hette snorskade den døtla med oss nåtte, og mumitrøtt. Vi så du finka for den drekkamon. Vil du ikke øysni heva, Ninni? Ha? Du vil kanskje heldre hva sa? Hvor standa ditt her? Bjørn inn i en sess. Kjer så vel, henta veien, frøken. Jeg vet tyvärr ikke om Mara forteller om Ninni. Jeg vet ikke så nekv om henne. Men jeg har alltid tid for å klare det. Ja, man får genga, Totiki. Gjør så vel, Ninni. Nå, men en av nøys affærer nå, jeg har vi også å gjøre, men jeg kan komme fram vi av å vite hvordan det gonger. Er det leie mamma? Ja, sjålvande. Ja, vel?
Jeg helt at det øyne du er gjester bebekvande. Nu, topplen av veiflene. Nei, det er flott i søster viget tog ikke. Så liksom vel, fire. Du har drukket saften, Suji. Vil du ha møyra? Smakka jo vel. Ninni, kjem du opp sammen med meg? Det var godt. Hetta er tutt kamer, Ninni. Det vågne at her dama da. Jeg setter tappene og surretlig her, så fart du der tar du over ho. Nu, vil du langt å slippe sång? Du må sannelig også være med. Du er ikke atlan veien hier. Vakna du i natt og kjenner du ønsamadla og ringon le, så kom du bare inn og vek mer. Ringla bara vid bjöllene, så vaknar jag. Gåa natt och så väl. Er hun sånne? Ja. Heldig du nekkar nøytelig heilevar man ver i middelen av gamle oppskriftener av svitalien laknar og ikke ommetøyner? Ikke vis at nekkar høylevaber med og skjønnvilløyka. Jeg halte meg busser ikke minnast nekran. Du kunne røynt og hukt. Ja, la meg bare hitje bøtjena tja ommo. Er bonet om finnet da? Her er hun. Egna brune, torglinde, krym. Her er det. Nåttina rørte mumimamman et bland saman til Ninni etter en sera fløktare oppskrift som de funnet i ommesa bok. Her stod okkur gjerst kvamur og tog over illt vi har suttja deg. I vevn etter viskar mumimamma. Oppskriften er tja ommo virka alt. Det vet jeg vel. Er hun kommet opp eller svever hun enn? Nå suttjas føtterne er inni. Mumipappa! Morgon, lilla mui. Er hun oppe? Ja, det er hun. Her er hun. Hun er ikke et igjen, ha? Jeg vet ikke. Hun er inne sammen med Mumi. Wey! Her er hun. Ikke så bra til begge. Let henne slippe å teka hele veien. Så leis, nu måste du drekka allt. Ja, så leis. Så nu kan du äta morgonmaten. Hikk, hun er ikke føtter. Ja, nu suttjas fötterna Joen. Dette ser fjakot ut. Jeg halte det ikke så bitter ut. Vi vil ikke bare se på sånne føttene, vi vil se på sånne nøsnater. Du må være nekkaljot, så du nøys at det er skjønnelig. Legg du ikke liten møy, et brann inni så får vi ut å spela. Men ikke blod og krekva, det var omølt å finne han inni. Hva på fotballa? Skulle vi henta soppar?
Oj, jag finner omgående näkrar. Det gjør jeg. Hva heldig du Ninni? Så det avgjørst. Skal vi vite hva fra med oss? Himo þia hver retande, jeg kjenner ikke månadamon. Soppar! Mamma, pappa. Det er utroligt, nu suttjas fötterna av Ninni. Ja, heimarein til om og virka hver jeg fyr. Nei, det var skjønner Arno fikk heilveien. Så er det tog mumimamma gjør henne omsorgan og kærlagan. Etla tog at hun slapp med borte fra seg skilkonen. Ja, kanskje det. Mamma, vi får upp i Ninni og henta soppar. Det var sjubor. God morgon. Det var morgon. Gabbergott. Där Ninni. Herre, du henta nekva Ninni? Du sannlig røsk henta soppar. Jeg har bare helt noe som nekva som du. Og nekvar du henta, mommi? Oj, du vill jag finna så nekvar? Nei, Du är nekflare än det. Du vill hämta alla självor? Nu så, hade man Ninni så kurv. ja, munner her. Jeg vet jo på at skilkonan ångande vil lete henne slappe at henta soppar, og nu teker hon allt innatter. Jag vet inte på att de bara slappar bara kurvarna. Ja, vill det hoxa sär? Här kanske med sticky. Skal jeg byta? Hei, nu längs sönder mommi. Ja, senast støtte du luim nere i svimmibuksene og gjemmer stinke. Ja, det var snottligt. Hvor flaxar han där kurven runt i luften? Det reker ikke til stinke. Det er stavet der. Ja, nu skiljer. Huxa där allt en ökänlig person kan göra. Ninni, lemmer på kurvene og ber henne fyrete. Kom nu, Ninni. Hei! Hur ser du i grunden ut så att du nöjst att göra det ökänliga? Jeffs nu stinke, du reier Ninni fra luiven om. Ja, det var väl det att det alltid var ökänlig. Du te kunde ångande göra ökänlig attor. Det passer slett ikke. Trygg du bara att du vill trygg va? Nu Jeffs du via som annars vil jeg og i øyene. Hei, ni kör fötter hej och vi har funnit bankranare. Det kan hon slett ikke brukas til, tog nu være en skjønnelig atter. Og i gjør så vidt heller ikke føtner av henne. Och jag kan nu kvar var där attor. Oj. Inte själv. At du tar skilt stinke. Nu är det så lätt att tycka att göra en ökänlig attor med de små viner. Vita var givin heilvad uppskrift fra om og her har jeg drøyna vid ødla gjøre det vi kunne vi har fått skjønnelig atter. Hvor är hesa kurvorna? Jag och Lutla moj. Hetta var inte särskilt jenter. Nei, du har så vidjink og vokser ikke så nekk ved soppar. Jag måtte inte vi så nekvar soppar till det vänta, men det är slänon. Öjtrand i hundtalan. Och en rej flåsoppar. Röjn jag minnas till torrpåar. Så och jag mummi just snottigheter, ha? Og vi nekker eitrande. La mig sucha. Nej, inte deilig öjtrande. Här har vi en stinksopp och en råtnande flåsopp. Och så har vi det öjsning hämta rejan flåsopp.
Men hitje her og Ninni Sakur, ikke øytrande soppur. Hvordan hever hun på seg at henta så nekvar soppar høyt ønsamøk? Hver du, Ninni? Kom bara fram. Ninni, Mumimamma ropade. Stora takk, Ninni. I morgen skal jeg gjøre okkur en gåan soppastioning. Hei, hit fötterna! Gott, Ninni. Kanskje slippe av døsene så just nøya der kjøtt? Her man ikke for å være så lunge. Du skal ikke legge i stikki. Han røyner bare gjøre seg opp. Vil du ringe ned? Skal du bare røyne hokk som okkur anna? Det gjør jeg alltid. Om neka ger mer neka så bøyde deg, Ninni. Ja, du som så røst skal henta soppar, hever sannelig oppe på jeg vil ha skjønnlig til vis. Nu sast kjolen, Joanne! Det var flott, Ninni. Til lukko, Ninni. Nu man ikke være lunge til vi sutja de atla som du erst. Nå kanska, men I halte jeg musa brått ikke den rette lidren til tøyen. Mamma sier at du kunne sova så lenge som du vilt I morgen. Gå natt og sov vel, Ninni. Du er Mumimamma. Hva tekst du vi, Mumimamma? Vet du hva klokkan er? Hva tar man der hentan? Han røyliga fittor. Det så stort det av omkrarna sier meg på. Heldig du at han høskar en ny støtte? Hva er dette? Og en hårsløpa. God morgen, mamma og pappa. Gåa morgon, du er tullja fjóten lutla mui. Hver Ninni? Hon svever enn. Du tølger oppe? Hvordan jeg så ikke dit i det? Jeg vet ikke. Hvordan helt du grunden hun ser ut? Jeg halte det spennende så leis. Hva er det to, mamma og pappa? Det er aldri vi. Og et sinter I senne godt, men jeg vil korsne glede og jeg vil ha skjønnlig. Nå er en hårlaten opp. Hun vakna. Jeg vågner henne dama kjølene, sier meg. Han sitter som storktor. Du sutja vid den, ha? Ikke alla. Tusen takk for alt som det var gjørst. Og Dora Tåsa. Jeg var anledd jo Ninni ikke såst enn, var det en stor latte til øtlen at hun tåsa I. Det er en underlig kjentla tåsa vi ønsker ikke svære. Så varst du ikke av, for du sier så nekv svass.